Ja, Herman Hemming Gelmøyden, hjertelig velkommen hjem, får vi vel si da. Tusen takk. Det veldig, veldig moro å være tilbake og ja, bare klar for å kjøre på nå. Ja. Du må ta oss litt tilbake. For cirka et år siden så dro du til Eindhoven og PSV. Mm. Men det har vært et veldig spesielt år dette her med korona og det hele. Hva er det du vil trekke frem fra ditt opphold der nede? Nei, altså selvfølgelig. For alle er det et veldig spesielt år, og sikkert ekstra spesielt også for mange fotballspillere da, som ikke får spilt kamper som man pleier å gjøre, og trene som man pleier, og mye regler. Så det var det jo der også, i stor grad. Men absolutt en veldig bra erfaring å ha hatt med å ha bodd i utlandet, spilt med spillere som kanskje er enda bedre, da, med tanke på at de er fra en større klubb. Men at, ja, det er veldig, veldig lærerikt, men viser også at hva skal jeg si, alt er ikke kanskje bedre, gresset er ikke alltid grønnere på andre siden. Så da er det veldig deilig å være tilbake igjen her og kunne ja, spille for Stabæk igjen. Og før du dro til PSV, så hadde du ikke spilt for noen annen klubb enn Stabæk. Hva betyr denne klubben her for deg? Nei, den betyr veldig mye. Det er jo klubben jeg har spilt i hele livet mitt, så det er jo åpenbart at det er Stabæk som er nummer én klubb i hjertet mitt, så det var et naturlig valg å komme tilbake hit, så det betyr veldig, veldig mye. Du har hatt dine Stabæk-idoler og helter på veien frem til i dag. Nå er det kanskje du som skal ut her og spille og briljere foran publikum på tribunen når de forhåpentligvis er tilbake i hopetall veldig snart. Hva tenker du om den reisen du har hatt der? Nei, altså, som du sa, at reiser er jo alltid ulike, og da er det veldig godt å kunne komme tilbake her. Og det er jo noe man drømmer om, å være på banen her og score mål og ha fullt publikum, noe det forhåpentligvis blir mer av fremover, da. Så det er veldig stort, og det er noe man har drømt om som en liten Stabæk-gutt. Mm. Hva skal Hemmy bidra med for både på og utenfor banen i Stabæk? Nei, altså det er jo åpenbart, jeg er jo fra Stabæk, så jeg blir jo en lokal gutt som sikkert kanskje trekker til seg flere lokale gutter, noe som er det Stabæk vil. Og på banen så er det jo, ja, vil jo ha målpoeng da. Det er jo det jeg er best til, og så blir det jo å komme seg inn i startelveren og bare gjøre det bra, og så får vi ta det derfra, egentlig. Du føler at du er en bedre fotballspiller nå enn da du forlot klubben for et år siden? Absolutt. Veldig, jeg har blitt eldre, åpenbart. Og både med erfaringer fra utlandet og som person, så er jeg absolutt en mer komplett, du kan si, person og spiller, egentlig. Hemming, veldig glad for å ha deg tilbake her på Nadderud og i Stabæk, og masse lykke til. Tusen takk.